Missing someone. Love with all your mind. Før vi starter denne videoen her, så må jeg først si at det ser død ut. Ja, denne uka her har bare slått meg rett i trynet. Jeg skulle bare si at denne videoen her er i samarbeid med Samsung, og jeg har jo vist dere tidligere i en vlogg som jeg har i Vlogmas, at jeg driver og tester ut Samsung Galaxy Flip Z-telefonen, som flippes. Og jeg har bakgrunnsbildet av snusken. Den er altså så kul på så mange måter, og nå har jeg tenkt å prøve den på trening, fordi den har jo denne flip-funksjonen som gjør at det blir på en måte en innebygd tripod, da du kan seriøst bare sette den fra deg sånn her, uten at du måtte stable liksom telefonen på noen ting da. Det er jo veldig kjekt, for jeg liker jo også å filme treningsøktene mine og legge ut på Instagram eller sånne type ting. Og da er det veldig kjekt at det er en innebygd på en måte tripod, så du setter telefonen opp og så filmer den. Men det andre som er så kjekt er det at, fordi sånn her ser den da ut når du, med frontkamera, når du ikke har flippet den, men når du flipper den, så blir den sånn, så kommer alle funksjonene opp her nede. Det er jo veldig handy. Da er det veldig kjapt, og så er det også god plass til å drive oss og knoke og trykke på alle funksjonene, filterne og formatene du skal ha på videoen. Så hvis jeg skal filme, så har jeg den sånn her. Og så kan man trykke start og stopp på denne knappen, og så filmer den sånn her. Setter den ned, og så har den da innstillinger som lett kommer inn på, og så har den da formatet, så du kan bestemme størrelsen, altså sånn hvordan størrelsen på videoen skal være. Og så er det FOD, hvor mange frames og sånt den skal filme i, og filtre, så da har man også veldig mange forskjellige filtre å velge mellom. Så kan man også trykke på en knapp som er her oppe, som kan skifte da om du skal ha den oppe eller nede. Og så har jeg en rabattkode til dere hvis dere har lyst til å kjøpe Galaxy Z Flip-telefonen, noe annet, altså, og det er Amalie20 for 20% rabatt. Da stikker vi på trening. Queer captain of the ship, passive passive in a fit of rage, in the age of passive assholes, petty bitch. You a party poopin' patty, I pop off the party in a pinch. I'm pop a lop a crack a lackin', Cadillac and pimpin' shit. Well, not really, guess I'm more suburban in the fit of the world at large, and cause as large as it really is, I'm always feeling lost, trying to figure out my niche. Where's my place? What's my purpose? Why am I pursuit of this? And I should probably have that figured out, but I need a break. I'm kinda new to this, but fuck the scrutinous petty Judases who backstabbing when you least expect it. I'ma keep collected over beats and tempo with holidays for Brado and Miles. Jeg er egentlig ikke i så veldig humør, for jeg har så vondt i lymfekjertlene under armen, eller i armhula. De verker og er så hovne, og det er ubehagelig som bare skjorte, fordi altså det er en super normal bivirkning av vaksina, spesielt Pfizer, eller Pfizer da, at man får hovne lymfekjertler, og det er ikke farlig, det pleier å gå over i løpet av en dag, men det er bare så ubehagelig akkurat nå. Men jeg skal sminke meg litt for å føle meg litt bedre. Jeg skal ha en samtale med daglig lederen i Splay. Vi skal møtes klokka 4, og nå klokka sånn 2. Jeg er så sliten i dag, jeg er så trøtt, og det er helt sykt at jeg klarte å trene til morgen i dag, men da, jeg har jo ny. Oi, oi, oi. Jeg er ikke vant til å stå opp klokka 7. Akkurat nå, fordi jeg har vært syk. Men jeg hadde tenkt til også å svare på litt spørsmål i denne videoen her, fordi jeg vet ikke, jeg føler det er lenge siden vi har hatt en Q&A. Og så må jeg bare beklage hvis jeg ikke er i 100% humør, men da vet dere hvorfor, at jeg bare er litt sånn sliten og egentlig bare kjempesliten i dag. Jeg skal besøke Sara og Victoria etterpå. Det blir veldig koselig. Få koblet av litt sammen. Kan du anbefale noen hårprodukter, sjampo, balsam og så videre? Jeg er veldig glad i Joico sine produkter, altså balsammer og sjampoer. Nå tester jeg litt ut Maria Nila volumserien. Jeg synes den er helt ok. Har ikke noe veldig sånn råbra formeninger om. Nei, jeg synes ikke den er det beste jeg har prøvd, men den er ikke dårlig heller. Joico sin lilla shampoo er jeg kjempefornøyd med. Olaplex Leave-in Kuren pluss olja, der er veldig bra. Hvordan blir selvsikker på liten og flat rumpe? Så gøy at dere spør meg, for det bekrefter jo bare enda mer at jeg har en liten rumpestump. Neida, men det er jo ikke noe hemmelighet at jeg ikke har den største rumpa i byen, men jeg bare er så drittlei sånn kropps
fokus. Altså sånn, og jeg er bare så drittlei av alle disse fjortiskutta som liksom går rundt og snakker som at å ha en rumpe er det viktigste i verden. Altså sånn, vet du egentlig hva rumpa er laget til? Den er til å sitte på og ut da. Men det jeg skal si er det at nå er den beauty-standarden som, eller det som er inn nå av kroppstyper er altså curvy, svær rumpe, ikke sant? Det kommer til å endre seg, sånn som det alltid gjør. For en stund tilbake så var min kroppstype the shit, flate jenter. Det er ikke meningen her å sitte og, fordi jeg orker ikke å få kommentarer på det der, du er så privilegiert og tynn, så shut the f*** up. Det orker jeg faktisk ikke nå. Alle er usikre på kroppen sin, uansett. Det er ikke bare én kroppstype som skal få lov til å være usikker og snakke om kropp. Det er det dummeste jeg har hørt noen gang. Da er man bare enda mer med på å generalisere kroppspress og dele opp kroppstyper i forskjellige grupper, altså sånn. Hvordan blir selvsikker er bare å tenke deg at alle er forskjellige. Alle her i verden har ikke svær rumpe. Uansett de som har det, sånn, ok, fint for dem, men du har også en kropp som du er heldig som har som fungerer. Altså jeg bare så, hva er greia med å ha svær rumpe? Kan ikke folk se personlighet eller annet bortsett fra hvordan kroppen til folk er laget? Jeg har trent i mange år. Jeg har ikke en big ass dump truck for det. Fordi det er ikke det jeg fokuserer på når jeg trener. Jeg fokuserer på å trene for min egen del, for min helse. Det var jo kanskje litt aggressivt, men synes det er litt på sin plass når man snakker om det, fordi jeg blir så mye body shame for den kroppen jeg har, og jeg bare synes det er helt ekstremt hvordan denne verden her fungerer. Beklager, det er bare en litt vanskelig dag i dag. Så jeg fortsetter med Q&A, så jeg har bare sminket meg litt. Hva er du stoltest over å ha fått til? Jeg vil si bare det å bygge meg min egen plattform, som jeg altså kan leve av, som gir meg mye. Altså, jeg har kommet hit, jeg har kommet i dag. Det er jo det jeg er mest stolt av. Hva tenker du om de som ikke vaksinerer seg? Nå snakker jeg ikke om de som ikke kan vaksinere seg på grunn av sykdommer og medisiner og sånne type ting. Helsemessige årsaker. Det er ikke de jeg snakker om nå, men de som seriøst bare gjør det kun på pur platt. De som bare ikke gidder å ta vaksina. Sånn, sorry, but I will not support you. Og jeg synes også, og det er kanskje ekstremt upopulært, fordi hver gang jeg snakker om det, så får jeg kjeft. Jeg er helt for at man skal gjøre alt med sin kropp som man selv vil, og man bestemmer over egen kropp. Men seriøst, det her er liksom ikke, det her er ikke en kroppsbevegelse. Det her er, la oss bli kvitt faren ved å dø av korona. Og da vil jeg bare si, hvis du mener at vaksina ikke gjør en dritt, da gjør tydeligvis ikke bilbeltet det heller da. Du er ikke garantert at du overlever en bilkrasj med bilbelte. Du forminsker risikoen på deg. Det handler om å minske en risiko. Det handler ikke om å bli immun. Eller hvis du bruker redningsvest når du detter ut av en båt. Du kan svømme, så det kan enda gå bra. Men om du hadde slått hodet ditt på vei ned i vannet, eller en av måten som hadde blitt bevisstløs, så hjelper den redningsvesten en god del for ikke få deg til å totalt drukne. Men kan du drukne med den også? Absolutt. Det er det jeg har å si om det. Noen tips til en som bare ikke tør å snakke med gutter. Vet du hva? Jeg vet ikke helt hvorfor du spør meg, fordi ser det som at jeg er noe flinkere på det? Nei. Det kunne jeg trengt tips selv. Eller sånn helst ikke egentlig, fordi venninne mine propper full av meg hele tiden. Jeg er ganske lei å høre om det. Hva motiverer deg til å trene? Føler du deg alltid motivert? Motiverer meg bare det å være i rutiner og være motivert? Å kunne leve et liv hvor jeg står opp og er fornøyd. Gleder meg til dagen, fremfor en dag hvor jeg bare ligger i senga hele dagen og ikke orker å stå opp. Og trening, det hjelper meg for å komme meg opp om morgenen. Det hjelper meg til å få overskudd, motivasjon, inspirasjon. Det hjelper meg med psyken min. Og jeg trener kun for min egen del. Og så er det jo også ekstremt stor motivasjon det å komme på treningssenter og bare løfte vekter og bare føle seg som sterk. Det er terapi. Hvordan går det med deg? Hvordan går det med angsten? Kan du fortelle litt om det? Jeg har jo som sagt ikke snakket så veldig mye om angst. Min generelle angstlidelse. Fordi at det er ikke noe behov for å snakke om det hele tiden. Da føler jeg at jeg romantiserer det, og det har jeg i hvert fall ikke lyst til. Men det går veldig bra med meg. Jeg har ikke hatt noe angstavfall siden sist jeg snakket om det. Den gangen jeg var på Jeger på et utested. Så det går veldig fint. Jeg føler den har roet seg veldig, spesielt nå som det har blitt et nytt år. Og den roet seg veldig sånn oktober, november. Noen dager er verre enn andre dager, og det er jo noen dager man absolutt ikke har lyst til å gå ut døra, eller bare ikke klarer å gå ut døra. Så det er litt sånn det er da. Så det er ikke alltid det går 100,
Men det er ikke alltid det går dårlig eller åpenbart. Det er veldig, den tar veldig liten del av livet mitt egentlig. Jeg har jo hatt det siden så lenge jeg kan huske sånn. Så det er ikke akkurat noe som plutselig har kommet til jeg sliter med å takle det. Jeg vet jo ikke hvordan det er å ikke ha det på en måte. Så det går veldig fint, og det er ikke noe sånn at jeg får, altså den er veldig, den er mild, den er bare en sånn generell angst liksom. Tre ting du virkelig setter pris på i hverdagen til tross for koronasituasjonen. At jeg kan trene, at treningssenteren har fortsatt å åpne, at jeg får masse tid til å lade opp, fordi jeg trenger ikke å være ute blant folk hele tiden. Men det er meg. Jeg er jo introvert og veldig glad i det. Og veldig gode venner. Det setter jeg veldig pris på. Som alltid er der for meg uansett. Kjendis-crush. Hvis man skal ta Norge, for det synes jeg er mye morsommere enn verdensbasis, for at driter i om folk liker Channing Tatum, sånn ok, heldig deg, du kommer aldri til å møte han. Så jeg vil si Herman Flesvig. Altså, den gutten har alt man trenger for å ha et spenstig forhold, vil jeg si. Kjenner han ikke personlig, men jeg ville tro det. Og det er egentlig bare det. Jeg vet ikke om noen sånn som jeg crusher på. Det er egentlig ingen. Jeg er veldig dårlig på å crushe på folk. Har du kjæreste og dater noen? Vet du hva? Det spørsmålet her kommer hver gang. Og nei, jeg dater ingen. Og nei, jeg har ikke kjæreste. Jeg er totalt single. Og det har vært sånn en god stund. Og date litt her og der, det er bare gøy. Sånn, eller jeg synes det var gøy når det skjedde. Men sånn, for jeg har jo datet litt i år. Men jeg har jo bare datet forskjellige folk. Og ingen av dem har fungert. Så det er sånn, men det har vært gøy. Mer om angst, og jeg tenker jeg kan ta litt med litt av det. Hva er ditt beste triks for å komme ned gjennom angsten? Jeg er usikker, for jeg føler ikke at jeg kan si det bare sånn. At jeg vet, jeg føler ikke at jeg har noe konkret som bare sånn, det her hjelper og det her hjelper. Det skjer jo bare automatisk at jeg har funnet løsninger. Jeg vil si at det hjelper å puste, være i fred, høre på musikk kanskje, bare tenke positivt, prøve å tenke positivt, og å tenke, en ting jeg tenker ofte er sånn, alle bryr seg om seg selv, fordi hvis jeg er redd for å gå ut, og jeg tenker at alle kommer til å se på meg når jeg går ut et skritt ut i gata, for det er jo som regel sånn, man har jo ikke lyst til å gå ut, så pleier jeg å tenke sånn, det er ingen som bryr seg om hva jeg gjør, alle bryr seg om seg selv, alle tenker likt som meg. Hva skal til for at du vil på Tinder-date? Veldig mye skal jeg si det. Det er det. Veldig mye. Musikk